Jeg vil nå fortelle et eksempel på den kongelige salvelsen, når den får lov til å komme inn i våre møter. Vi har frelsessalvelsen. Når vi blir frelst, så får vi en salvelse over vårt liv. Vi kan bruke Jesu navnet. Vi kan be for syke, og vi kan se mektige tegn og under og mirakler. Så har vi den prestelige salvelsen når vi blir døpt i den hellige ånd, og får lov til å tale med tunger, sånn som Gud gir oss å tale. Men vi kan få en sånn kongelig salvelse over våre liv. Og den er så sterk. Når ordet blir forkynt, så blir mennesket helbredet i møte, uten at noen legger sine hender på dem. Og mennesket kommer i syndenøde, bare Guds nærvær kommer over dem. Og plutselig begynner mennesker å tale i tunger, ved at de aldri har gjort det før. Og det er en salvelse fra Gud som han utgyder, som bare er hans ære. Og jeg kommer på et eksempel som Kenneth Heggen fortalte meg, som grep meg. Det var en mann i Tørsland. Han led nå av en alvorlig hjertelidelse. Og jeg vet ikke om han hadde hatt 6 hjerteinfarkter, og hjertet var ganske utslitt på denne mannen. Så de her hjertespesialistene som nå hadde kontrollert han og prøvde å hjelpe han så godt de kunne, de sa at du vil i beste fall klare å leve 6 måneder nå. Ja, og han var ikke noe kristen. Han var ganske ugudelig. Men hans kone, hun var en brennende kristen, og ønsket at han måtte bli frelst, bli født på ny og få det evige livet. Og hun maste på denne mannen: bli med på møtet. Nei, det der religiøse greiser vil jeg ikke ha noe med. Ja, men bli med og oppleve at Jesus kan hjelpe deg. Nei, han trodde ikke at Jesus kunne hjelpe ham. Og hun ba, talte i tunger, priste Gud, og sa: Gud, kom med din nåde, frels min mann, hjelp han som bare du kan hjelpe han. Og til slutt så klarte hun å få denne mannen med på et møte, og han kom da ganske vrangvillig og motvillig med på dette møtet. Og når de kom inn i bygningen der Kenneth Heggen hadde sitt møte, så var møtet begynt. Og det var ganske fullsatt, så de fikk plass oppe på galleriet for en par siste solene. Og Kenneth Heggen sto der og forkynte evangeliet om at Jesus er i går, og i dag den samme til evig tid. Han er den som helbreder de syke. Han er den som vil frelse deg. Han er den beste venn som du kan få lov til å bli kjent med, og få det her evige livet fra ham. Og han malte Kristus for dem, og bare sa: ta imot Jesus. Det er han som er den beste personen du kan bli kjent med. Og mens Kenneth Heggen forkynte evangeliet om Jesus som frelseren, helbrederen, som utfrieren, også den som kan gjøre alle ting godt i våre liv, så satt denne mannen og sa: det der tror jeg ikke et ord på det du sier. Og når han sa andre proklamasjoner: det der er ikke sant. Og folk rundt han sa: vær nå litt rolig, tilstilt, vær litt rolig, og prøvde å hysje han ned. Men det var ikke så lett å hysje ned denne personen der. Og noen ganger så ble han så sint at han banna under prekener, og han brukte et forferdelig språk, mens Kenneth Heggen forkynte Kristus som frelseren, helbrederen, også den som kan hjelpe oss i livets tøffe situasjoner. Og så skjedde det noe fantastisk. En kongelig salvelse fra Gud kom inn med et majestetisk nærvær fra Gud. Og Kenneth Heggen begynte å legge hendene sine på folk, og de ramlet om som dominobrikker, og han så Guds kraft var kommet inn. Og da ropte man ut: det der er bare hypnose, det der er bare hypnose, det er det det er. Men Gud kom enda sterkere med sin kraft. Til slutt så kom det en herlig sky feiende inn i lokalet, og den var så mektig og kraftig at folk bare kjente Guds påtagelige nærvær. Og der og da så begynte Gud mirakuløst å helbrede syke, uten at noen la hendene på dem. De kjente bare Guds nærvær og Guds omsorg og Guds kjærlighet som overstrømmet dem. Og
Kenneth Hagin, han bare vinket med hånda sånn, og så dro han seg tilbake og sa, Gud, det er ditt møte, ta over, gjør sånn som du vil. Og det her Guds nærvær var så sterkt til stede i møtet, så mannen begynte å rope ut, det er kommet over meg, det er kommet over meg også, det er over meg også, den her tjukke kappen av herligheten. Og det som da skjedde var helt fantastisk. Her kom Gud med sin kraft og fylte denne mannen, og han drev ut sykdommene som var i kroppen hans, og Gud fornyet og reparerte hjertet hans, og det var i orden. Og han kjente i sitt indre at nå skjer det noe, nå har jeg blitt bra, nå har jeg blitt helbredet. Og hans kone ble intervjuet senere, og hun sa, og etter det møtet hvor jeg fikk mannen med her, og han fikk høre Guds ord forkynt, og Guds herlighetssky bare senket seg over han, så ble han frelst. Han fikk et nytt hjerte, og han ville tro på Jesus og ta imot han. Og denne mannen var like etterpå hos en hjertespesialist som tok og sjekket han i alle varianter. Og legen var veldig forundret, og sa på mannen, du har jo fått et helt flunket nytt hjerte. Hva som har skjedd med deg? Hva er det som har skjedd med deg siden du har fått det her flunkende nye hjertet? Vi kan ikke finne arv på hjertet ditt. Du har et hjerte som en ung mann. Og sa han, jeg var på møte hos han Kenneth Hagin. Det kom noe over meg. Og etter da så kjente jeg meg så bra. Og så sier legen, du har fått et flunkende nytt hjerte. Noen der oppe må like deg, sa legen til denne mannen. Å, min venn, noen der oppe liker også deg. Det er derfor han kjærlig ga sitt liv. Han tok din sykdom og bar den for at du skal slippe den. Han tok din forbannelse på seg for at du skal slippe denne forbannelsen. Han tok straffen for at du skulle slippe forbannelsen og straffen. Å, det er denne Jesus vi prater om. Her helbredet Gud en helt ugudelig mann. Og det var på grunn av Guds nåde. Og Gud kan også hjelpe deg ved sin store nåde, bare du vil komme i hans nærvær. Bare du lar han få lov til å komme inn i ditt indre. Og det handler om å la Guds nærvær være i oss, gjennom oss, utom oss, eller ut av oss. Jesus, han skal hjelpe deg i din situasjon også. La oss bare be sammen og oppleve at Guds herlighet skal komme over ditt liv også. Du som vil ha hans hjelp, bare legg handa di på gjerne det syke stedet eller på hjertet ditt, og bare ta ei hand i været. Det betyr, jeg kobler på han som skal hjelpe meg. Og så sier du, takk Gud du som har skapt meg. Kom over mitt liv nå. Kom over med en hellig ånd. La meg få lov til å oppleve ditt nærvær. La meg få lov til å oppleve din kraft gjennomstrømme meg nå. Kom, hellig ånd. Gjør ditt verk i meg. Merk at Gud gjør sitt verk i deg. Han driver nå ut den sykdomsplagen av ditt liv ved Guds store nåde. Han hjelper deg nå. I Jesu navn så tar vi autoritet over den slektsforbannelsen som har kommet over ditt liv. Vi påkaller kraften i Jesu Kristi blod over denne sykdomsforbannelsen som har rammet deg. Vi kutter av røttene til denne slektsforbannelsen. Og vi taler ut i Jesu navn, vær fri fra din plage. Vær fri fra din forbannelse nå. I Jesu Kristi navn, så påkaller vi nå kraften i Jesu Kristi blod over din sykdomsplage. Vi befaler din sykdomsplage å gå fra deg i det mektige Jesu Kristi navnet nå. Og bare takk ham, det er han som gjør det. Bare si, Jesus, fyll meg med en hellig ånd. Si, Jesus, fyll meg med en hellig ånd. Jesus, takk for at du skal få lov til å være min lege nå. Og nå
skal du bare i Jesu navn merke at han tar over i ditt liv og hjelper deg. Der du er, bare tramp sykdommen under dine føtter og si, i Jesu navn, så tramper jeg nå sykdommen under mine føtter. Du har ingen lenger rett til å være i min kropp, i mitt telt, i mitt nærvær. For Jesus tok den på korset når han døde for meg. Han tok forbannelsen, så jeg skal velsignelsen. Han tok straffen, så jeg skal ikke lide straffen for min synd og for sykdommer. Pris han, og ære han for det han har gjort i ditt liv. Amen.